Takk for at du vil være gjest i Learn Podcast og i denne kunnskapsserien vi lager i samarbeid med USN, Widerøe og Avarn Security. Innspillingen gjennomføres digitalt, om ikke annet avtalt. Dette betyr at det eneste du trenger er et rom uten forstyrrelser med gode lysforhold og et headset som har ledning eller en ekstern mikrofon. Det er viktig at ditt headset ikke er tilkoblet med Bluetooth, men nettopp med ledning. På innspillingsdagen kan du komme med senkede skuldre, da formatet er mer som en hyggelig prat, som er faglig forankret, i motsetning til et foredrag. Vi har jo også invitert nettopp deg, fordi vi vet at du kan formidle din kunnskap på en positiv, inspirerende og lærerik måte. Tema for samtalen har du allerede fått i første e-post fra oss. På innspillingsdagen har vi allerede også satt av litt ekstra tid til en oppvarmingsprat, slik at vi vet at både du og verten er klare før vi starter opptak. Hva må du som gjest gjøre nå? Vi sender deg en kontrakt som det er viktig at du signerer før opptaksdagen. Vi trenger også et portrettbilde av deg i høy oppløsning og farger. Dette blir brukt til å lage en avatar som vi bruker både på nettsiden og i markedsføring. Det er fint om du sender portrettbildet til gjest@learn.tech. Her kan du også sende ytterligere spørsmål hvis du har det. Vi gleder oss til innspilling. Takk.